Hei, jeg heter Ingrid. Jeg er spent på å lære om bier. Hei Ingrid, jeg heter Lars og jeg er birøkter. Her er bikuben vår, ser du biene der borte? Ja, jeg ser dem. Det er mange bier. Bier er veldig viktige for naturen og for oss mennesker. Hva gjør du som birøkter hver dag? Jeg passer på bikuben, mater biene og samler honning. Må biene ha mat hele året? Om sommeren finner biene blomster selv, om vinteren hjelper jeg dem. Hva gir du dem om vinteren? Jeg gir dem sukkervann så de overlever kulden. Er det vanskelig å samle honning? Nei, men du må være forsiktig og bruke birøkterdrakt. Hvorfor må jeg bruke denne drakten? Drakten beskytter deg mot bistikk. Har du blitt stukket av bier før? Ja, flere ganger, men det gjør ikke så vondt nå. Hvordan lager biene honning? De samler nektar fra blomster og tar det til kuben. Biene lagrer nektaren i cellene og lager honning. Hvor mange bier er det i én kube? Det kan være opp til 50 000 bier i en stor kube. Wow, det er mange. Har biene en dronning? Ja, hver kube har én dronning, hun legger alle eggene. Hva gjør arbeiderbiene da? De samler mat, passer på larver og holder kuben ren. Hvor lenge lever en bie? En arbeiderbie lever bare noen uker om sommeren. Og dronningen, lever hun lenger? Ja, dronningen kan leve i flere år. Når kan du høste honningen? Vi høster honning om sensommeren, som i august. Kan jeg smake på honningen etterpå? Selvfølgelig, du skal få smake honning straks. Tusen takk, Lars. Det blir spennende. Bare hyggelig, Ingrid. Birøkt er et fantastisk yrke. Jeg vil lære mer. Kan jeg komme tilbake i morgen? Ja, du er velkommen hver dag her i hagen. Hei, beklager, men er det ikke du som heter Ingrid? Hei, jeg heter faktisk Ingrid, ja. Kjenner vi hverandre? Ja, jeg er Ole. Vi gikk på samme skole i Bergen. Ole? Jeg husker ikke helt, beklager. Det går bra. Vi hadde matte sammen hos fru Hansen. Å, matte. Jeg var ikke så flink i matte, husker jeg. Det var ikke jeg heller. Vi satt alltid bakerst. Nå begynner jeg kanskje å huske litt mer. Du hadde alltid et rødt skjerf på deg om vinteren. Ja, det stemmer. Jeg brukte skjerf hele tiden. Du likte å lese bøker i friminuttene, ikke sant? Jo, jeg leste mye. Jeg var litt sjenert den gangen. Samme her. Jeg satt ofte alene og tegnet. Var du han som tegnet mye? Nå husker jeg. Så hyggelig. Ja, jeg elsket å tegne superhelter. Du viste meg en tegning av Bergen by en gang. Ja, Bergen var favorittbyen min å tegne da. Nå husker jeg deg bedre, Ole. Så bra. Det er så rart å møtes her i Oslo. Ja, hva gjør du i Oslo nå? Jeg jobber her nå som lærer på barneskole. Så spennende. Jeg jobber på et bibliotek. Perfekt for en bokelsker. Leser du fortsatt mye? Ja, jeg leser hver dag. Hva med deg og tegningen? Jeg tegner litt, men ikke så mye som før. Du burde begynne igjen, det var du flink til. Takk, kanskje jeg gjør det. Har du kontakt med andre fra klassen? Bare noen få på sosiale medier, ikke så mange. Det samme for meg. Livet går fort, ikke sant? Ja, det gjør virkelig det, men det er koselig å ses. Virkelig hyggelig, Ingrid. Takk for praten. Takk selv, Ole. Ha en fin dag videre.
Unnskyld, kan jeg spørre deg om noe? Selvfølgelig, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg mistet toget mitt til Bergen. Jeg er litt forvirret om hva jeg skal gjøre nå. Det er synd. Når skulle du være i Bergen? Jeg skulle være der i kveld. Jeg har et hotellrom. Forstår. Det går flere tog til Bergen i dag. Vet du når neste tog går? Jeg tror neste tog går om en time. Takk. Hvor kan jeg kjøpe en ny billett? Du kan kjøpe billett på automaten der borte. Eller du kan bruke Vai-appen på mobilen din. Jeg har mobilen min. Kanskje jeg prøver appen. Det er enkelt. Vai-appen har norsk og engelsk språk. Takk for tipset. Er Bergen langt fra Oslo? Togturen tar omtrent 7 timer. Wow, det er ganske lenge. Ja, men det er en vakker reise gjennom fjellene. Jeg gleder meg til å se fjordene og fjellene. Du kommer til å elske utsikten fra toget. Hva gjør du her på togstasjonen? Jeg venter på min kone, hun kommer med neste tog. Så hyggelig. Bor du her i Oslo? Ja, jeg bor like i nærheten av stasjonen. Oslo virker som en fin by. Absolutt, det er mye å se og gjøre her. Takk for at du hjelper meg. Jeg er litt nervøs. Ingen årsak, det er vanlig å miste toget første gang. Hva anbefaler du å gjøre i Bergen? Gå på bryggen og ta fløibanen opp til fjellet. Tusen takk, da gleder jeg meg enda mer. Bare hyggelig, god tur og kos deg i Norge. Takk for det, ha en fin dag videre. Er du sikker på at du bruker riktig bord, Ola? Jeg tror det, Kari, men denne veggen er veldig hard. Prøvde du å sette på mer kraft? Ja, men drillen lager bare rare lyder. Er veggen av betong, kanskje? Det ser ut som mur, men den er ekstra tykk. Kanskje vi trenger et nytt bord, et for betong? Kanskje. Dette bordet er litt gammelt også. Jeg så noen nye bord på Jernia i går. Skal jeg kjøpe et i morgen etter jobb? Ja, det hadde vært lurt. Hvilken størrelse trenger vi? Jeg tror 8 millimeter passer til hyllen. Perfekt. Skal jeg finne nivået så alt blir rett? Gjerne. Hvor er vateret? Det ligger i den lille verktøykassen under vasken. Her fant jeg det. Skal vi måle sammen? Ja, la oss gjøre det. Kan du holde den? Selvfølgelig. Slik. Er boblen i midten nå? Nesten. Litt opp til venstre. Slik, ja. Flink du er, Kari. Vi er et bra team. Det gjelder å være nøyaktig, vet du. Skal vi merke hvor jeg skal bore først? God idé, men bruk en blyant, ikke en penn. Her er blyanten. Hvor skal prikken være? Litt til høyre. Der, ja. Sett et kryss. Sånn! Hva syns du? Veldig bra. Nå gjenstår bare selve hullene. Jeg håper det går lettere med nytt bord. Vi får håpe det. Jeg kan holde støvsugeren klar. Takk, da blir det ikke så mye støv overalt. Vi får det til, Ola. Snart har vi ny hylle. Ja, jeg gleder meg til å se den ferdig. Å nei, kaken ser veldig flat ut i dag. Ja, den pleier å bli mye høyere, Eva. Jeg fulgte oppskriften fra Oslo bakebok. Har du brukt nok bakepulver, tror du? Kanskje jeg glemte litt bakepulver, ja. Jeg håpet så mye at den skulle bli luftig. Ikke stress, den smaker nok godt likevel. Men jeg ville overraske deg med en fin kake. Det er tanken som teller, kjære. Tror du vi kan spise den til kaffen?
Ja, kake og kaffe passer alltid sammen. Mamma lager alltid høye og myke kaker. Hun sier jeg må piske eggene lenge. Har du prøvd å piske dem ekstra godt? Jeg trodde det var nok i dag, men kanskje ikke. Vi lærer litt hver gang vi baker, ikke sant? Ja, kanskje vi kan bake en ny kake i morgen. Det høres koselig ut, Eva. Jeg liker når vi lager mat sammen på kjøkkenet. Det gjør jeg også. Det blir alltid hyggelig. Skal jeg ta ut kaken nå? Ja, den ser ferdig ut. Jeg kan hjelpe deg. Takk, Erik. Pass på, den er varm. Jeg holder godt i gryteklutene. Lukter det ikke godt her nå? Jo, det lukter nydelig kake. Vi kan pynte den med litt melis. God idé. Kaken ser finere ut med melis på. Neste gang skal jeg prøve med mer bakepulver. Og husk å piske eggene litt mer. Ja, jeg lover å gjøre det. Ingen lager kake med så mye kjærlighet som deg. Takk, Erik. Vil du ha det første stykket? Hei, Ingrid. Så hyggelig å se deg her på kafeen. Hei, Morten. Hyggelig å se deg også. Hvordan går det? I dag har jeg hatt en rar opplevelse. Virkelig? Fortell hva som skjedde. Jeg mistet bussen min i morges. Den kjørte akkurat da jeg kom til holdeplassen. Å nei, det er så kjedelig når det skjer. Ja, og det regnet, så jeg ble våt også. Uff, dårlig start på dagen. Jeg måtte vente på neste buss i 20 minutter. Sto du ute hele tiden? Ja, det var ingen benk eller tak der. Så typisk. Var du veldig kald? Litt, men heldigvis hadde jeg jakke. Endelig kom bussen, men den var full av folk. Alle ville sikkert komme seg vekk fra regnet. Ja, det var nesten ikke plass til å stå. Hva gjorde du da? Jeg holdt meg fast og prøvde å ikke falle. Bra jobbet. Noen ganger er morgenene kaotiske. Da jeg endelig kom til jobben, var jeg forsinket. Hva sa sjefen din? Han bare lo og sa at jeg trengte en bedre paraply. Haha, det var fint gjort av sjefen. Ja, han er snill, men klærne mine var litt våte. Drakk du kaffe da du kom fram? Ja, jeg tok en stor kopp varm kaffe. Varm drikke hjelper alltid en dårlig morgen. Nå føler jeg meg mye bedre, heldigvis. Det var litt av en morgen, Morten. Ja, men nå koser jeg meg her med deg. Hyggelig å høre. Kafeen her er alltid lun og fin. Ja, jeg liker stemningen her. Skal vi bestille mer kaffe? Gjerne, jeg tar en cappuccino. Hva vil du ha? Hei, velkommen til salongen. Hvordan har du det i dag? Hei, jeg har det bra, takk. Og du? Jeg har det fint, takk. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg trenger bare en liten klipp, takk. Det kan vi ordne. Sett deg godt til rette. Takk. Forresten, ser du dette nye smykket mitt? Ja, det er veldig fint. Hvor har du fått det fra? Søsteren min tok det med fra Afrika til meg. Så spennende. Hvilket land i Afrika var hun i? Hun var i Kenya i 3 uker i april. Kenya, der har jeg alltid hatt lyst til å dra. Ja, jeg også. Smykket er laget for hånd. Det ser veldig spesielt ut. Er det av tre? Nei, det er faktisk laget av små perler. Jeg ser det nå. Mange farger og mønstre. Ja, jeg liker fargene. Det gjør meg glad. Forstår det. Det passer deg virkelig godt. Takk. Barberer du mange med smykker her? Noen ganger,
Mange liker å pynte seg litt. Det er hyggelig. Smykker gjør dagen lysere. Enig. Har smykket en spesiell betydning? Ja, det skal gi lykke ifølge min søster. Så fint. Tror du på sånne ting? Litt kanskje, men jeg liker historien bak. Det forstår jeg. Hver ting har sin historie. Nettopp. Jeg liker ting med minner. Hva med håret ditt? Noe spesielt du ønsker? Nei, bare kort på sidene, takk. Da gjør vi det. Var det varmt i Kenya, sa hun? Ja, veldig varmt, men hun likte det. Kanskje du reiser dit en dag også. Kanskje, jeg håper det. Hva med deg? Ja, jeg har lyst til å se savannen. Hei, Ola, hvordan går det med deg i dag? Hei, Anna, det går bra, takk. Og med deg? Jeg har det bra, takk. Jeg har et lite problem. Og hva er det som har skjedd? Jeg skal plante om blomsten min, men jeg mangler et verktøy. Har du kanskje en liten spade jeg kan låne? Ja, jeg har en hagespade i verktøykassen. Vil du låne den nå? Ja, det hadde vært kjempefint. Tusen takk. Selvfølgelig, bare hyggelig. Jeg er alltid så rotekopp med verktøyene mine. Du har alltid så orden på alt, Ola. He-he, ja, jeg liker å holde ting organisert. Hvor kjøpte du den fine verktøykassen? Jeg kjøpte den på Jernia i sentrum. Den ser praktisk ut. Kanskje jeg skal kjøpe en også. Det anbefales. Det gjør alt litt enklere. Her er blomsten min, som du ser, den vokser så fort. Den ser veldig frisk ut. Du er flink med planter. Takk. Jeg prøver å holde dem glade. Trenger du noe annet enn spaden? Egentlig ja. Har du også en hagesaks? Ja, jeg har en liten saks du kan bruke. Supert. Da kan jeg klippe de tørre bladene også. Skal jeg hente verktøyene til deg nå? Ja, det hadde vært flott om du kunne det. Her er spaden og hagesaksen. Vær så god, Anna. Tusen takk, Ola. Du er så hjelpsom. Bare hyggelig. Si ifra om du trenger hjelp. Gjør jeg. Ha en fin dag videre, Ola. Ha en fin dag, Anna. Lykke til med planten. Så fint vær i dag, Line. Det er deilig å ha pause her. Ja, virkelig, Erik. Solen gjør alt bedre. Jeg tenkte faktisk på min gamle jobb før jeg ble kassamann. Og hva jobbet du som før her? Jeg jobbet på et bakeri i Bergen. Det var travelt. Oi, bakeri, måtte du bake brød også? Nei, jeg solgte mest, men jeg luktet ferskt brød hver dag. Det må ha vært koselig. Jeg elsker lukten av nystekt brød. Ja, men jeg savner ikke å stå opp 5:00 hver morgen. Det skjønner jeg. Jeg liker ikke tidlige morgener heller. Før jeg jobbet her, var jeg servitør på en liten kafé. Seriøst? Hvor var den kaféen? Den lå i Stavanger sentrum, rett ved torget. Å, jeg har vært i Stavanger en gang. Fin by. Ja, det er fint der, men kundene kunne være krevende. Det kjenner jeg igjen. Noen kunder på bakeriet var like. Men her i butikken er de fleste vennlige, syns jeg. Enig, og det er hyggelig å jobbe sammen med deg. Takk, Erik. Jeg liker arbeidsmiljøet her også. Savner du noen ganger din gamle jobb? Kanskje bare lukten av kaffe om morgenen. Men jeg foretrekker rolige pauser som nå. Sammen med kaffekoppen min ute i sola. Har du noen gang tenkt på å bytte jobb igjen? Noen ganger, men akkurat nå trives jeg her.
Jeg også, det er lett å bli glad i folk her. Og vi får mange fine samtaler på benken. Nettopp, hjelper deg å glemme travle dager. Ja, og arbeidsdagen føles kortere. Så lenge jeg kan sitte ute litt, er jeg fornøyd. Samme her, Line. Skal vi gå inn om 5 minutter? Ja, vi kan gå sammen. Takk for praten, Erik. Takk selv, Line. La oss jobbe litt mer nå. Hei, Kari. Har du et minutt? Hei, Per. Ja, selvfølgelig. Hva skjer? Jeg skal på tur til Bergen i helgen. Kunne du passe hunden min mens jeg er borte? Å, det er jo lille Max. Så søt han er. Jeg kan gjerne passe ham. Når reiser du? Takk. Jeg reiser fredag morgen og kommer hjem søndag. Det går fint. Hva trenger jeg å vite om Max? Han liker tur i parken og spiser 2 ganger om dagen. Ok, har han egen matskål og hundemat hjemme hos deg? Ja, alt er på kjøkkenet mitt. Jeg kan vise deg hvor. Super. Hva med å gå tur? Når pleier du å lufte ham? Jeg går tur med ham morgen og kveld, cirka klokka 8. Det passer bra for meg også. Han bjeffer ikke mye, sant? Nei, han er rolig. Han liker bare å hilse på folk. Han virker veldig vennlig. Skal han sove hjemme hos meg? Hvis det går fint for deg, ville det vært supert. Det er greit. Jeg har en liten seng han kan ligge i. Max elsker å kose i sengen sin. Han vil trives hos deg. Hvor lenge kan jeg være borte fra ham på dagtid? Helst ikke mer enn 4 timer. Han liker selskap. Det går bra. Jeg jobber hjemme på lørdag og søndag. Trenger han spesiell medisin eller noe ekstra? Nei, han er frisk. Bare pass på at han ikke spiser sjokolade. Det lover jeg. Skal jeg sende deg bilder mens du er borte? Ja, gjerne. Det hadde vært hyggelig. Da gleder jeg meg til å passe på Max i helgen. Tusen takk, Kari. Du er en fantastisk nabo. Bare hyggelig, Per. God tur til Bergen. Takk. Jeg legger nøkkelen i postkassen til deg fredag. Perfekt. Vi ses senere, Per. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også, Kari, og takk igjen.